Når man lager sitt testament, musikalsk sådan, så må man tenke seg om. Hva er det man har lyst til å formidle? Og når jeg tenker Memento Mori, så er denne sangen her veldig viktig for meg. Fordi den handler om utenforskap. Den handler om krigen vi har med oss selv. Det må aldri være bra nok. Som egentlig gjør at det er krig i verden. Så den låten her heter Til alle punks. Og på tromma, Markus Næss. Takk.